Takk, president. Norske kommuner og lokalsamfunn gjør nå en formidabel innsats med å ta imot flyktninger fra Ukraina. Den innsatsen er ikke over. Det kommer stadig mange flyktninger til Norge fra Ukraina, og vi må også ha beredskap for at ankomstene vil øke mer, og at de kan øke raskt, både fra Ukraina og fra andre land. President, selv om integreringsdebatten den siste tiden kanskje har handlet mest om flyktninger fra Ukraina, så må vi ikke glemme at det også de siste årene har kommet mange innvandrere til Norge som integreres bedre i våre samfunn. Det er viktig for den enkelte, fordi det har en egenverdi å delta i samfunnet og i arbeidslivet. Og det er viktig for samfunnet, fordi vårt velferdssamfunn er avhengig av at de som kan jobbe, jobber. Nå skriker næringslivet etter flere hender. Samtidig så står mange mennesker utenfor arbeid. Det gjelder dessverre alt for mange innvandrere. Innvandrere har ofte lavere sysselsettingsandel enn befolkningen for øvrig, og mange har også en svakere tilknytning til arbeidslivet med mer deltid og mer midlertidighet. For ofte så er det kun én eller ingen av forsørgerne som er i arbeid, og det fører også til at barn med innvandrerbakgrunn dessverre er overrepresentert i statistikken over barn som lever i vedvarende lavinntekt. En av hovedårsakene til at mange står utenfor arbeid er at de mangler den formelle kompetansen som arbeidslivet etterspør. For å sikre at veien fra flyktning til skattebetalende samfunnsborger blir så kort som mulig, så må vi også sikre at flere får den kompetansen som arbeidslivet etterspør. Derfor så gjennomførte Høyre i regjering en helhetlig integreringsreform som nettopp skulle sikre at flere kom raskere i jobb. Da trenger vi også et mer tilpasset integreringsløp til den enkelte, bedre norskopplæring, og vi må stille tydeligere krav til den viktigste personen for å lykkes med integreringen, nemlig innvandreren selv. Og president, vi er også nødt til å fjerne barrierer i arbeidslivet for å inkludere flere. Ikke innføre nye barrierer, som denne regjeringen også varsler at de blant annet vil gjøre når de kommer med flere forslag til innstramminger på arbeidslivsområdet. President, i en tid hvor vi skal inkludere flere, så er vi også nødt til å spille på lag med alle dem som bidrar også til å inkludere flere. Da må vi samarbeide med private, ideelle og offentlige. Det gjelder selvfølgelig også på integreringsområdet, for eksempel knyttet til norskopplæring. Derfor så bekymrer det meg at regjeringen sammen med SV først og fremst har et mål om hvordan de kan fase ut private fra velferden, fremfor å se hvordan man kan samarbeide for å gi bedre tjenester til alle som trenger det. For Høyre så er det viktigste at alle får et godt tilbud, ikke nødvendigvis hvordan man kan fase ut private fra velferden.